Dette er sekken min fra Rain, Seagate harddisk. Denne her, kjempefin vannpost. God morgen alle sammen, velkommen til Vlogmas nummer 17. Wow, det går så fort nå, og det er helt sinnssykt, så ja. I dag så tenkte jeg å vise hva jeg har i sekken min. Jeg vet at det blir veldig mye sånn sit-down-videos, men som sagt, egentlig så skulle denne uken bare være en Vlogmas-uke, sånn hele uken i en uke. Men jeg bestemte meg faktisk for, nei, vet du hva? Film et eller annet denne dagen. Liksom prøv å filme, og så legge ut videoblogg med nummer 17. Hva har jeg i sekken min? Jeg vet at det er veldig sånn old school. Når jeg var på YouTube, så var jo det for den engelske kanalen, så jeg har ikke hatt en hva har jeg i sekken min? What's in my bag? Video på kanalen, fordi at jeg tenkte, vet du hva? Bare film. Det, fordi jeg synes det er så sinnssykt gøy å se hva andre har i sekken sin. Hva er det de har med seg rundt, liksom hver dag. Det hadde vært spennende for dere å se det. Hva jeg har i sekken min som en student. Hva jeg tar med meg til liksom daglig, hva jeg bruker tingene til. Kanskje du får noen tips og sånn, åh, det var en god idé, det burde jeg begynne å ta med. Liksom, det burde jeg begynne å bruke til daglig. Så dette er liksom mine everyday ting som jeg pleier å ta med i sekken. La meg sette meg ned, og så starter vi, vet du. Så, nå tenkte jeg å vise dere hva jeg har i sekken min. Først skal jeg selvfølgelig vise dere sekken min og hvordan den ser ut. Så, her er den. Dette er sekken min fra Rain. Ja, jeg er veldig, veldig fornøyd med den. Jeg kjøpte den på Morris for 200 kroner. Så, sjekk ut Morris, fordi noen ganger så har de super, super bra salg. Og jeg vil anbefale Morris i Norge. Så jeg kjøpte denne her i Norge når jeg var august. Denne her sekken her er fra Rains merke. Rains er et dansk merke, og det passer faktisk veldig, veldig bra. Jeg synes den ser veldig sånn estetisk Instagram-vennlig ut. Den holder formen veldig bra, men det er ikke så veldig mye plass i den. Så om du trenger veldig mye plass når du skal på skolen, så vil jeg ikke anbefale denne sekken, fordi jeg trenger ikke sånn sinnssykt mye når jeg skal på skolen. Jeg trenger mest, ja, jeg tror til og med denne her delen har sånn der masse greier som jeg egentlig ikke trenger å ta med på skolen hver dag, men jeg bare har det. Bare sånn i tilfelle. Har sånne stropper som går liksom nedover her. Så er den svart. På baksiden så har den en liten lomme her, som er veldig handy, for det her putter jeg alltid tyggis. Henter tyggis veldig, veldig lett. Denne her er veldig behagelig, synes jeg, men kjæresten min synes ikke den er behagelig, så det er veldig smak og behag. Jeg vil anbefale å gå innom butikken for å sjekke om du kommer til å like denne sekken, hvis du har lyst til å kjøpe den. Dette er ikke sponset eller noe sånt nå, bare meg som snakker om denne sekken. Når det kommer til reviews på sekk, så er det mine mest sette video, en av mine mest sette videoer. Denne delen på ryggen, jeg synes dette her er veldig behagelig, og det går an å justere litt grann. Her nederst. Kjæresten min synes ikke den er veldig behagelig. Det kan være litt hardt for skuldrene liksom her. Men for meg så har jeg vært veldig fornøyd i hvert fall. Dette er min mest brukte sekk. Ja, så har den sånne magneter her da for å lukke igjen. Og så er det faktisk veldig sikkert med denne, hva er det det heter? En klype eller noe sånt nå. Alt i sekken min er selvfølgelig denne her. Det er Mac'en min. MacBook Pro. Ja, den er kjøpt selv. Den trenger jeg for å redigere videoer, den trenger jeg for å jobbe med skole, og den må jeg ha med hver eneste dag for å ta notater til forelesning og andre ting. Universitetslivet, vet du. Seagate harddisk. Denne her bruker jeg til å overføre filer for å putte ut masse videoer til dere. Denne her heter Seagate, den har 2 terabyte, så veldig, veldig, veldig mye plass, og det trenger jeg når man jobber med YouTube, eller jeg har veldig lyst til å jobbe med YouTube, og drive med YouTube. Så nå som jeg legger ut videoer hver eneste dag, så er denne her, det er gull verdt. Det var ikke sånn kjempebillig, men det er verdt alle penger. Det neste jeg har er denne her. Jeg kjøpte en sånn billig versjon av ledning, som man kan putte opp i Mac'en for å få USB. Det er sånn at jeg kan overføre filer, og sånn at jeg kan putte inn denne her inn i Mac'en, basically. Så den neste tingen jeg har i sekken min er denne her, en mappe. Dette her er en mappe for alle mine dokumenter til bacheloroppgaven min, fordi jeg har noen ting som jeg på en måte må underskrive, ting som må organiseres ordentlig, og da pleier jeg å ha denne mappen. Arkene ikke krøller seg. En annen ting som jeg elsker, det er denne her, mappe med sånn håndtak, sånn at du bare kan klippe ned arkene, og så holder det seg fast. Nå har jeg jo en hel skrivebok oppi her, men vanligvis så kan du putte i en del ark, og ja, det er for at arken ikke skal krølle seg, og det blir organisert mye bedre. Så det er sånn her den ser ut, og så har den noen håndtak som slipper arkene,
Og så når du putter den ned, så holder det arket sånn som dette, sånn at det ikke ligger ned og går ut. Ja, så for fransk så har jeg også hatt veldig mye dokumenter og andre ting, men siden det ikke er en del av bacheloroppgaven, så må det komme i en annen. Ja, den neste ringen jeg har, denne vannflasken her. Kjempefin vannflaske, synes jeg. Dette er en sånn vannflaske som holder seg kald i flere timer, så om du putter i kaldt vann, så sier det seg selv at det holder seg kaldt, men det holder seg kaldt i alle fall 12 timer. Jeg tror til og med neste dagen, jeg er ikke helt sikker. Veldig, veldig lenge i hvert fall, og det samme gjelder med varmt vann. Dette er nesten som en termos. Sånne her kan du kjøpe, og med sånn marble-ting kan du kjøpe på Kid. Denne her kjøpte jeg på TK Maxx, som er liksom en sånn outlet-butikk da. Så denne her kjøpte jeg for 100 kroner. Ja, veldig fornøyd, veldig bra, og sånn ser den ut inni. Det er sånn termos-aktig. Den neste tingen jeg har er dette her. Det er tusjer. Jeg synes det er veldig, veldig gøy å skrive med forskjellige farger. Hvis du skal ta notater, så er det greit at det noen ganger kommer det forskjellige farger. Hvis det er sånne der ord og uttrykk som jeg ikke kjenner til, så kjøpte jeg denne her for 20 kroner. Veldig, veldig greit og veldig lett å ta med, fordi det ligger allerede i en boks. I Nederland så kan du kjøpe sånne ting som dette her for 20 kroner. Så det er veldig greit. Den neste ringen jeg har er denne her. Dette er sånn der canvas bag. Det er liksom sånn shopping bag, som er av recycled plastic bottles. Så denne her er laget av plastikk, liksom av resirkulert plastikk. Så det synes jeg var veldig, veldig fint da. Og denne her kjøpte jeg på Primark. Så står det liksom recycled plastic all over. Det er bare sånn, hvis jeg kjøper ting i butikken og sånne ting, så er det veldig greit å ha med. Så har ikke denne her så veldig mye plass. Så da trenger jeg litt ekstra plass, og denne her kan man brette, så da tar den ikke like mye plass inni sekken, men så har jeg liksom noe å ta med meg. Så veninner skal gi meg ting, eller liksom bare et eller annet da, hvis det skjer noe. Men jeg skal ta med ting til veninner og sånne ting, og så vil jeg ikke ta med en hel pose, og så dra med meg den posen frem og tilbake, så har jeg hvertfall denne her i sekken. Og da vet jeg det, hvertfall, at jeg kan sørge for at jeg alltid har denne. Nå prøver jeg å dytte den inn igjen. Man trenger bare å dytte den inn i den lille posen. Nesten som en liten sovepose, men bare for plastpose. Det er veldig populært å bruke, og her så koster plastikkposen også noen kroner, som i Norge, så da kan jeg spare litt på det. To penner, bare sånn multicolored penner, hvis jeg ikke bruker de tusjene, og en vanlig blå pen. Den neste tingen jeg har er denne her, Rituals parfymen. Denne her lukter skikkelig godt. Åh, det lukter sånn blomster, roser. Jeg begynner å bli litt lei av den, faktisk. Men denne her har jeg i sekken for når jeg skal på do og sånne ting. Eller plutselig så skal jeg nå, og så lukter jeg ikke godt. Hvis jeg har svettet, så kan jeg spraye den veldig fort. Faktisk har vennen min brukt denne her mer enn meg. Så nå tenkte jeg at vi kunne åpne luke nummer 17. Fordi at dette er vlogmas nummer 17, så vi må jo åpne luke nummer 17. Så det er da et lys. Cars. Så det ble da et lys. Så der gikk jeg plutselig tom for strøm. Beklager for det. Denne her, en liten notatbok. En liten notatbok for å skrive ned ting. Jeg har ikke vært sånn kjempeflink til å bruke den, for som sagt så ligger den nederst i sekken. Så den har ikke blitt brukt så veldig mye. Men den finnes nederst i boka, i tilfelle jeg trenger ark, eller i tilfelle jeg trenger noe. Jeg kan ikke tro at jeg har helt glemt den, faktisk. Fint å finne den nå, rett før internship i hvert fall, nå som det er juleferie og greier. Denne her er veldig, veldig nyttig. Dette er en sånn bokmarkeringsting. Jeg vet ikke hva det heter, men det er for å markere inni boka hvor det er sånne viktige kapitler, og hvis man har en veldig stor bok, eller jeg som skal ha juss. Så forskjellige farger for hvert tema og hver paragraf, sånn at jeg ikke glemmer liksom hvor de viktige tingene er. Så for eksempel denne fargen kan være om kartell og businesser, og denne her fargen kan være om case, strawberry case. Veldig, veldig, veldig handy å ha da. Og så ser det veldig fint ut. Hva er det det heter? Kleenex. For det er jo vinter, så da blir man jo veldig sånn, ja, da renner nesa og alt mulig, i hvert fall når det er kaldt ute. Det var alt jeg hadde i sekken min. Så jeg håper at du likte denne videoen. Hvis du gjorde det, ikke glem å gi den en tommel opp. Ikke glem å abonnere på kanalen for å følge med videre. Og så ses vi i neste video. Ha det bra!